Hvis vi forholder oss til det solide risikovurderingsmiljøer kommer til av tall, så får du resultater som skjærer litt i øynene. Hva snakker vi da? Det er ingenting som kommer til å ligne på noe som helst om 10 år. En paradigmeskifte? Fullstendig, altså alle brytningstiders mor. Problemet er at vi vet ikke konsekvensene, for alt er hypoteser. I dag får vi besøk av Trond Furnes, og vi skal se nærmere på hvorfor klimarisiko er en finansiell risiko, og hva koster en sånn type risiko. Hva snakker vi av konsekvenser på samfunnet? For hver krone du investerer i å ta ned klimautslippet, så får du 6-7 kroner igjen. Men det er et globalt makroregnestykke. Aktuarene i forsikringsbransjen i England, de har satt og regnet på konsekvenser av global oppvarming. De har da vurdert hva som vil skje ved en global oppvarming på 3 grader. Da fikk den et BNP-bortfall på 30%. Ved 4 grader så fikk den et BNP-bortfall på 80%. Altså en utradering av sivilisasjonen. Så vi trenger å tenke litt nytt. Det er 2 måter å gjøre det på. Så følg med på denne episoden med Trond Furnes. Som nevnt tidligere så skal vi snakke mer med de som har jobbet opp mot politikken, og mer opp mot de som har jobbet med finans, og spesielt bærekraftig finans. Og i denne anledning så har vi med oss Trond Furnes, som har jobbet i WWF. Vi skal ta en prat om hva klimarisiko er, og hvorfor det er en finansiell risiko, og hvorfor det ikke er like lett at dette her bare er opp til markedet å fikse selv, rett og slett. Trond, tusen takk for at du tar turen og stiller opp på The Hubble. Takk for invitasjonen. Kan du starte med å fortelle litt om din bakgrunn, og litt om hvordan du kom inn i bærekraftig finans? Ja, bakgrunn. Jeg jobbet først i industrien, først i dynoindustrier, da det var mest populært for en ung siviløkonom. Senere jobbet jeg i Norsk Hydro, da det var mest populært. Så hoppet jeg over til finans, da det var mest populært. Og så hoppet jeg egentlig av hele popularitetskarusellen, for å gjøre ting som var mer meningsfulle for meg. Så det ble først en liten ørkenvandring, slik det gjerne skal være. Og så etter hvert som hva skal man si, selvopplysningstida skred frem, så gikk jeg inn i undervisning. Jeg begynte å undervise på videregående skole, mens jeg hadde egne prosjekter. Jeg gikk inn i blant annet kryptovaluta, prosjekter rundt det. Det er ganske spennende prosjekter rundt det. Det er mye dyktige folk, både inn- og utland. Og så havnet jeg i miljøbevegelsen etter innspill fra en god venn som mente at jeg burde gjøre en jobb der. Og der havnet jeg sammen med en annen finansmann, så vi hadde en veldig fin tid der, eller jeg hadde en veldig fin tid der. Jeg skal snakke for meg selv i 3-4 år, og har akkurat gjort ferdig det jeg skulle gjøre av prosjekter i WWF da. Så hvordan er det WWF som organisasjon jobber opp mot bærekraftig finans, og kort om WWF? Ja, altså WWF er jo veldig stort med 7-8 tusen mennesker og veldig mange innenfor bærekraftig finans som gjør forskjellig arbeid. I Europa så er det knyttet mye opp mot det som gjøres i forhold til SBTI på Science Based Targets, og sørger for at selskapet har validert utslippsbane, og at det trykkes på for taksonomisk tilpasning og den type ting. Mens vi i Norge, vi hadde et prosjekt som vi begynte på, i det jeg begynte, som gikk på dette med benchmarking og oljefondet. Så den første uka jeg jobbet i WWF, så kom Skanke-utvalget med en rapport om klimarisiko og oljefondet, der utvalget med Norges Bank sin, hva skal man si, enighet da,
kom til at markedet skulle ta seg av håndtering av klimarisiko på vegne av oljefondet. At klimarisiko priset inn i markedet, eller som de sa selv, at det ingen grunn til å tro at markedet ikke priser inn klimarisiko. Og da steiler vi. Hvorfor gjorde du det? Altså, flere ting. Det ene var jo at oljefondet selv tidligere, det året, 2-3 måneder tidligere på sommeren, sa at hvis vi skal få noe klimamandat, at vi skal ta klimahensyn, så må det gjenspeiles i referanseindeksen vi investerer langs. Det det ene, og det andre, det at Norges Bank medlem i noe som heter Network for Greening the Financial System. Det 87 sentralbanker, og dette nettverket for å kalle grønning av det finansielle systemet har kommet til at klimarisiko ikke priser inn i finansmarkedet. Så her går man imot det som Network for Greening the Financial System faktisk sier. Så det her blir litt sånn krangling rundt effektive markeder, effektive markedsteorien, som veldig mye av det akademiske bygger på. Og det kan du si er en hengemyr å gå inn på. Og hvis vi snakker litt mer i praktiske termer når det kommer til klimarisiko som finansiell risiko, for det er jo folk som regner på dette her også, ikke? Man regner på det. Så alle bedrifter og alle investorer regner på klimarisiko, men ikke på basis av hvordan man kan redusere den, men på grunn av hvordan man kan unngå å tape, eller hva som er risikoen på drifta i forhold til klimarisiko. Så ingen tar seg av oppdraget med å redusere klimarisikoen. Det skjer som følge av den teknologiske utviklingen, som igjen skjer på basis av lønnsomheten i de nye teknologiske prosjektene, først og fremst. Og der skjer det store ting, og alt det der er fint. Men bedriftene og pensjonskassene tar ikke klimahensyn, i den forstand at de prøver å få ned klimautslippene. De forsøker først og fremst å maksimere inntjeningen. Så det er det de skal gjøre. Det er det som er oppdraget deres. Og det er viktig å forstå at både for oljefondet og for pensjonskasser og for bedriftene så er oppgaven deres å maksimere avkastning. Vi kan ikke tillegge dem andre ting enn det. Det er tillitsmannsoppgaven deres. Så har vi et ønske om at verden skal gå i riktig retning. Det blir en reguleringsoppgave. Det blir en sak som på en måte må komme inn fra reguleringssiden. Ja. Og utover det å investere i denne referanseindeksen, så har pensjonskassene, forvalterne i pensjonskassene, forvalterne i oljefondet ett eneste oppdrag, og det er å tjene enda litt mer penger i forhold til børsavkastninger i inneværende år. Det er det som er oppdraget. Det er det de måles på. Og referanseindeksen, den er lagt opp enkelt. Det er verdien på selskaper på børsen, vekta etter verdi. Så hvis et selskap sørger for å få mindre verdi fordi at de har tatt, la oss si, klimahensyn som ikke er lønnsomme, så vil oljefondet og de andre pensjonskassene investere mindre i den, og de kommer tapende ut, og de har ikke gjort oppgaven sin. Så det der er på en måte rammene. Pensjonssparerne er den som er majoritetseier i markedet, eier halvparten av kapitalmarkedet. Bedriftene og forvalterne opptrer på vegne av dem med å maksimere avkastning. Uten at klimahensyn blir... Ikke på noen annen måte enn at man prøver å gjøre det meste for ikke å tape på det selv.
Så problemet her det blir jo at når så få jobber for å redusere altså når så få eksponerer seg selv negativt inntjeningsmessig for å redusere klimautslipp, så vil tapet bli tatt av dem som slipper ut minst gjerne, i bransjer som ikke slipper ut noe i det hele tatt, kanskje i regioner der de er eksponert for oversvømmelse, naturkatastrofer og den type ting. Så du får en veldig skjev fordeling. Og også en annen ting ved det, som er kjedelig å tenke på, men kostnaden ved å redusere klimautslippene antas av solide regnemestere, sånn som i Potsdam Institutt for eksempel, til å være 6-7 ganger høyere, 6-7 ganger lavere. Altså, du får igjen 6-7 ganger på BNP. 6-7 ganger avkastning på BNP hvis du ikke blir katastrofe, på en måte. Ja, altså for hver krone du investerer i å ta ned klimautslippene, så får du 6-7 kroner igjen. Ja. Men det er et makroregnestykke, et globalt makroregnestykke. Så det hadde vært veldig lønnsomt at det hadde vært gjort en kollektiv innsats, at pensjonskassene som universelle eiere hadde sørget for at det ble gjort en kollektiv innsats. Men den innsatsen, den skjer ikke. Og den kollektive innsatsen vi da i WWF la opp til gjennom vårt forslag til en ny benchmark-indeks for oljefondet, det var en indeks der man tok børsen sånn som den ser ut i dag, referanseindeksen slik den ser ut i dag, og så bare revekter man hver sektor på børsen, slik at de selskaper som hadde høyest karbonavtrykk, basert på fremtidige baner til karbonutslipp, og her investeres det mye penger, de som har høyest karbonavtrykk blir vektet ned, og de som har lavest blir vektet opp i forhold til relative utslipp. Da hadde du fått en viss grad av rettferdighet inn i det. Problemet med det er at det er vanskelig å si hvordan man skal revekte, hvor mye man skal revekte. Det er ingen fasit for hvordan det burde se ut. Men du hadde fått en mer rettferdig indeks. Det er helt åpenbart. Og det er også noe som for eksempel i England så er det noe som heter Financial Market Law Committee, lovkomiteen for finansmarkedet, som inneholder folk fra reguleringsmyndighetene, forsikringsbransjen, bankene, meglerhusene, som sier at pensjonskassene som oljefondet skal gå i bresjen for, pensjonskassene må ta selvstendige investeringsbeslutninger basert på klima- og karbonutslipp. Men det skjer ikke. Fordi de lener seg på at det skal opp til markedet da? Det har med dette med markedseffisiens, at alt liksom er priset inn i markedet, at markedet tar de riktige beslutningene, og at først og fremst oppgaven til pensjonskassen er å maksimere avkastning. Så problemet med det er jo at den type risiko som ligger litt frem i tid, og som forsvinner i måten markedet regner risiko på, ikke tas hensyn til. Så hvis vi for eksempel tar en potensiell katastrofe om 20 eller 30 år, 40 år, og lar finansmarkedet regne på den, så vil ikke du se den i regnestykker deres, i regnearker. Den vil forsvinne. Og da har du et problem i forhold til å ivareta fremtidige generasjoner. Det går jo veldig mot pensjonskassens formål, når du ser på hva vi putter inn i våre pensjonssparepenger, hvis man ikke tar høyde for nettopp det da.
Nettopp. Så pensjonskassene har I hvert fall et 70-80 års perspektiv I forhold til hvordan balansen deres ser ut. Balansen til oljefondet ser ikke ut som en pensjonskasse, for den har egentlig ingen passive side. Den har på en måte det bare en pool av penger som har et evighetsperspektiv. Så oljefondet skal ha et 100-årsperspektiv minst, men tar ikke hensyn til ting som eventualiteter som ligger frem I tid. Men altså, det høres jo ganske risky ut når man ser hvilken på en måte bane man på vei mot, og hva ekspertene sier på oppvarming og den type ting. Hva konsekvensen av at vi ikke tar dette inn over oss, eller fortsetter I samme spor med at la markedet fikse det da? Det akkurat det. Problemet at vi vet ikke konsekvensene, for alt på en måte risiko ved hypoteser. Men hvis vi forholder oss til de hypotesene og til det solide risikovurderingsmiljøer kommer til av tall, så får du resultater som skjærer litt I øynene. Hva snakker vi da? For eksempel, så når man skal beregne klimarisiko, så det kanskje ingen som kan det bedre enn forsikringsbransjen. Det tror jeg opplest og vedtatt. Og aktuarene I forsikringsbransjen I England har noe som heter Institute and Faculty of Actuaries. De har satt og regnet på konsekvenser av global oppvarming. Og de har da vurdert hva som vil skje ved for eksempel en global oppvarming på 3 grader. Da fikk den et BNP-bortfall på 30%. Og ved 4 grader så fikk den et BNP-bortfall på 80% I verdensøkonomien. 4 grader oppvarming, så det 80% av BNP som, ja. Altså en utradering av sivilisasjon I prinsippet. Helt Armageddon. Ja. Men 4 grader jo, man vant med å høre om Parisavtalen, 2-gradersmålet, 1,5-gradersmålet. Hvorfor må det dras 4-gradersoppmål? Virker ikke det veldig sånn? Fordi at man må på en måte bruke hele kalde normalfordelingen når man skal vurdere risiko. Man kan ikke bare holde seg på det mest sannsynlige. Man må på en måte vekte disse tingene. Og 4-gradersmål ikke helt I det blå heller. Det vurderes av FN til å ligge til å ha en sannsynlighet på rundt 18%. Som jo ikke ubetydelig I det hele tatt. Så det som da det iøynefallende, det når du tar det scenariet på 4 graders oppvarming til IFA, altså til aktuarene, og så sammenligner du det med oljefondet sin vurdering av det samme. Og da kommer hele metodikken som finansmarkedet, som markedet vurderer risiko I forhold til. Og det har med diskontering. Markedet diskonterer fremtidige avkastninger tilbake til I dag, og så diskonterer den fremtidige risiko tilbake til I dag. Så hvis for eksempel et selskap tjener 1 milliard kroner I 2050, så vil den milliarden, når den diskontert tilbake til I dag, til kanskje en 7-8-9% rente, det skal alltid være en liten premie på disse her diskonteringsfaktorene, så forsvinner I prinsippet den milliarden. Det blir veldig litt igjen av den. Men tilsvarende, hvis verdensøkonomien og sivilisasjonen skulle få en så hard medfart som IFA, som aktuarene sitt 4-graders scenario legger opp til. Hvis det skulle skje I 2050 eller 2060, så blir det I prinsippet borte I regnskapet
til oljefondet. Men man fanger det ikke opp i regnearkene? Fanger det opp, men i veldig liten grad. Så ja, du fanger det opp, men når du regner det ikke hjem fordi det forsvinner i... Det forsvinner i prinsippet. Det forsvinner liksom, det blir sånn desimaler til slutt, fordi at tallet blir så lite, fordi at det blir hele tiden delt med 1,08 i andre, tredje, fjerde, 31, 30 og så videre. Så kort fortalt, oljefondet sin value at risk i forhold til en 4 graders oppvarming, det 12% av oljefondets verdi. Og det tilsvarer sånn noenlunde det oljefondet midt i et normalår vil kunne falle tilbake igjen til ved inngangen til året. Altså mer eller mindre årlige fluktuasjoner i oljefondets verdi. Altså en non-event, rett og slett. Ja, trivielt. Trivielt. Det helt vilt. Det helt vilt. Så vi har sett det i år. Oljefondet omtrent ned 12% innenfor siste 12 måneder. Altså. Så det... Men da er det jo noe som ikke fungerer her? Ja, det noe som ikke fungerer her. Og det hele betraktningsmetodikken til markedet. Markedet opererer på vegne av eierne, som i veldig stor grad den vanlige ansatte gjennom pensjonssparinga, på å maksimere avkastning, og har ikke enda klart å gjøre sånn som lovkomiteen for finansmarkedet i England legger opp til at man skal gjøre, og ta grep for å redusere denne risikoen. Og redusere annen type risiko også, altså i forhold til natur, mangfold og den type ting. Så vi har ikke våknet til det der, vi kommer til å gjøre det. Og det her en prosess, og Stortinget må på en måte nå forstå at det her en prosess som går internasjonalt. USA kanskje dårligst i klassen på å tilpasse seg, men hvis oljefondet skal være en bjellesau for ansvarlig forvaltning, så man nødt til å gå vekk fra den gamle referanseindeksen. Man nødt til å gjøre det. Man kan også gå et steg lenger. Og for eksempel etablere et nytt omstillingsfond ved siden av, som vil kunne investere i nye teknologier og kanskje gjøre Norge mer attraktiv også. Gjøre litt sånn som Singapore gjør. Det er jo kjempespennende. Kort, hva det Singapore, hva de gjør der? Så Singapore har 2 gigantiske fond. Det ene, det kalles for valutareservfondet. Det ikke stipulert til noen nøyaktig tall, for ingen skal vite nøyaktig hvor store valutareservene men det veldig stort. Mye større enn tema 6, som det andre fondet. Tema 6, som det fondet på en måte finner relevant i denne sammenhengen, det et fond på 3-4 tusen milliarder, altså tilsvarende et 5/3 oljefond, 6/3 oljefond, som investerer i nye teknologier globalt, og i nærregionen først og fremst, men globalt. Og på den måten så ligger Singapore langt fremme i forhold til å tilpasse seg fremtiden. De skaper cluster av kompetansemiljøer i kjølvannet av dette her, som singaporske selskaper kan knyttes opp mot, og så videre. Og i Norge så flytter stadig flere til Sveits, og myndighetene kritiseres for ikke å forstå næringslivet, og det jo langt på vei riktig. Og da vil noe sånt som det her ha vært helt innertider. Og da hadde vi også sluppet at næringslivet har den samme lette tilgangen til å stikke sugerør ned i statskassa. Hadde man etablert et sånt fond, gjerne med Tangen, og hans dyktige medarbeidere som driver av det fondet, så hadde da selskap som skulle koinvestere med det omstillingsfondet måtte ha vært skjerpet, og det ville vært 100% kommersielt. Men kritikerne vil jo kanskje si at du har fond som Nysnø, og du har flere norske
statlige fond som har grønne mandater for eksempel, og som jobber aktivt med omstilling. Men hva det som putter imot da? Det skalaen, eller? Ja, altså de jo bittesmå. Ja. Det jo bittesmå. Så det jo, jeg mener, hvis du tar alle norske fond, hvis du tar Norfund, og hele veien ned, Argentum, Nysnø, Investinor, du kommer kanskje på en, skal vi se, 22, altså du kommer jo ikke til 1%. Nei. Nei. Det blir jo, ikke sant, det er bare peanøtter. Ja. Så ja, selv om du tar med Nord oppi det hele, altså det er virkelig ikke mye penger. Så hvis vi skal gjøre noe som monner, og jeg mener, om vi hadde hatt 15 000 milliarder i oljefondet, og type 4-5 000 milliarder i et sånt omstillingsfond, jeg mener, det er ingen som kunne ha sagt at det ville vært en dårlig forvaltning av den norske formuen. Så vi trenger å tenke litt nytt. Ja. Der er 2 måter å gjøre det på. En klimajustert referanseindeks og et omstillingsfond på siden. Med en klimajustert referanseindeks så kan du bare flytte tangen og gjengen over i det nye omstillingsfondet. Og da vil du ha fått en mye mer meningsfull jobb. Ja. Bare tenk det de står opp i. Skal lage noen bitte små desimaler. Ja. I forhold til referanseindeksen og få PS for å gjøre det. Ja, det er sant. Nei, det er noen som har utakknemlig jobb der til tida. Det ser man jo. Men bra. Er det noe du vil komme med på tampen her, som har glemt å vært innom når vi har snakket om disse temaene her? Altså, det er jo dette her med hvis du skal tenke stort på ting, så er det dette med snever egeninteresse og opplyst egeninteresse. Og så for eksempel når Sendingutvalget presenterte sin utviklingsstrategi. Hva er det for noe? Sendingutvalget kom med en rapport til myndighetene for 2 år siden om utvikling mot bærekraft. Om hvordan Norge skulle på en måte satse på utvikling. Fattige land og i det hele tatt hvordan man kunne øremerke midler til god utvikling i fattige land og rett og slett for å harmonisere ting. Da brakte de opp noe som et begrep som vi egentlig alle ønsker å leve etter, som de kalte for opplyst egeninteresse. Og det dreier seg egentlig om å tenke i størrelse på de tingene vi egentlig ønsker å oppnå som samfunn og mennesker, og skape samarbeid i stedet for konkurranse, harmoni mellom land og alt dette her. Og det er akkurat det motsatte som skjer. Og mye av årsaken til at det skjer, det er jo den konkurransesammenhengen samfunnet våre opererer i fra A til Å, med snever egeninteresse som basis. Så snever egeninteresse er det som driver hver enkelt bransje i samfunnet. Alle institusjonene våre er basert på snever egeninteresse. Det er hvordan gagner på en måte ting oss først og fremst as is. Enten det er banksektoren, eller det er helsesektoren, eller det er utdanningssektoren, eller det er bedriftene på børsen, så er det en selvsentrering og en snever egeninteresse som ligger bak. Fagforeningene, arbeidsgiverforeningene, interesseorganisasjonene, alt sammen. Så det er på en måte det store bildet. Hvordan klarer vi å løfte blikket på en sånn måte at vi tenker mer i forhold til opplyst egeninteresse? For det som kommer med AI i spissen, det er
så langt så har vi tenkt i forhold til BNP-utvikling og i forhold til resultatutvikling på børsene, så det 2 ting. Det sysselsettingsvekst, og så det produktivitetsvekst. Det de 2 tingene. Og så har vi på en måte vært vant til å gå. Det på en måte det som hvordan ting blir generert av inntjening i selskapet over tid, og BNP-vekst. Det kun de 2 tingene. Med AI og de nye teknologiene, energi som etter hvert blir veldig billig, det nye transportsystemet med det som sannsynligvis blir full self-driving på et tidspunkt, og potensialet for et nytt matsystem også. Det helt utrolige muligheter til å også lage mat på en ny måte. Cellulært presisjonsfermentering. Det ingen som kan si imot det. Det kun markedet som vil bestemme om man vil ha det eller ikke. Så vi kan i prinsippet få et samfunn som genererer så mye av verdier med så liten sysselsetting at vi blir nødt til å tenke helt nytt. Hvordan fordeler vi dette her? Et paradigmeskifte? Fullstendig. Altså, alle brytningstiders mor. Det ingenting som kommer til å ligne på noe som helst om 10 år. Spørsmålet liksom hva gjør vi med nå det Trump som ligger an til å gå først da, i forhold til å på en måte Han tar en posisjon om ikke annet der. Selv om man sier jo hva man vil. Han bidrar til å rive ned strukturene, og det kommer til å skje uansett. Han gjør på mange måter en jobb som må gjøres, og så kan man si at intensjonene hans ikke den beste. Men vi må, da i motsetning til Trump, løfte blikket og tenke opplyst egen interesse. Trump han tenker motsatt. Han ser på de fattige som vi burde hilse på og ønske en god dag som noe svineri. Og det er ingen god. Nei, det er veldig ingen god ting. Det er veldig synd. For å oppsummere, vi snakker opp mot 20% sannsynlighet for 80% bortfall av BNP. Man mangler en klimajustert referanseindeks og et omstillingsfond for å være klar for et helt paradigmeskifte av et samfunn når brytningstiden slår inn. Ja. Og så må vi prøve å omforfatte tillitsmannsoppgaven. Og løfte fremtidige hensyn høyere opp på dagsorden. Slik at vi blir litt mer som indianerhøvdingene enn det vi har vært. Tilbake til indianerhøvdingene, altså. Trond, tusen takk for praten og for at du delte alt dette med oss. Veldig interessant. Setter stor pris på det. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Trond peker på en del viktige ting, spesielt når det kommer til de konsekvensene og de mulige utfallene som vi faktisk står overfor, og hvor alvorlige det er. Men det han trekker frem som løsninger også er superinteressant. En ting er den klimajusterte indeksen som et oljefond kan følge, men dette omstillingsfondet som vi snakker om, som bare blåser eksisterende ordninger ut av banen for norske gründere, er jo ekstremt interessant på veldig mange flere plan enn når det kommer til klimaomstilling i seg selv, og da tenker jeg på gründere og gründerpolitikk her i Norge. Så dette var en litt annen episode av The Hubble, men ekstremt interessant likevel. Så tusen takk for at du så på, og følg med på neste.